I 2016 så bestemte jeg meg for å lage mange miniatyrer. Tidligere på begynnelsen av 90-tallet så lagde jeg også sånne serier med små arbeider. De var 20 ganger 20, 30 ganger 30. Men nå bestemte jeg meg for 24 ganger 20, cirka. Og jeg tenkte at hvis alle disse arbeidene, jeg bestemte meg for 100, hvis alle de har likt format, så kan jeg i det formatet uttrykke alt jeg har prøvd å si. Da tenker jeg både å prøve å nå deg som ser med en eksistensiell tanke, og også det med at det er fysisk, at det er tekstur, at det er godt å ta i. Når jeg holdt på i starten, så var jeg også veldig bevisst på at jeg ville lage en bok. Og den er jo også her nå, sammen med denne Continuum-serien. Og den boken har jo også vært med på, den prosessen med den boken har vært med på å også få dette prosjektet fremover. Fordi jeg har jobbet i InDesign og i Photoshop med tegningene, samtidig som jeg har jobbet med fargeblyanter, Faber-Castell, samtidig som jeg har vevd, så jeg har gått fram og tilbake. Og hver dag har jeg tenkt, ja, hvilken farge skal jeg ta i dag? Hvor mange farger skal jeg ha sammen? Hvordan skal jeg sette de sammen? Da har jeg brukt et system som jeg også har utviklet gjennom å tegne. Mange fargeblyanter som jeg bare legger tilfeldig utover bordet. Selvfølgelig så velger jeg fargene først, sånn at de fungerer sammen. Så legger jeg tilfeldig på rekke og rad, og så vever jeg etter de, så vever jeg alle innslagene i de fargene. Og når jeg er ferdig med det, og kanskje bare ved 15 cm og skal opp til 20, så snurrer jeg om på alle fargene, og så begynner jeg på nytt. Og da blir de sammensetningene jeg får, sammensetninger som jeg ikke ville ha fått til hvis jeg hadde tenkt det med hodet. Men jeg lar tilfeldighetene gjøre det. Og så finner jeg ut av, da kommer noe nytt som overrasker meg. Jeg har jo stilt ut disse arbeidene før. Og det som var veldig interessant var hvordan hver og en fant sin lille connection, sin forbindelse til et arbeid. Og en veldig enkel og ensfarget flate kan ha en bakside som er ganske kaotisk. En veldig fin fasade, blank, shiny fasade, med litt leppestift kanskje, kan ha ganske rå bakside som vi ikke ser. Vi må jobbe litt for å se det. Og jeg har jobbet på den måten at ok, du må jobbe for å se det, men jeg gir deg noen små prikker som du kan lure deg inn på, og så kan du kanskje titte bak hvis du vil det. Det har vært en måte å jobbe med forside og bakside på. En annen er at jeg jobber i lag med den dobbeltvev-teknikken, at det er en farge i bunnen, og så gjør jeg noe med den fargen med å legge en farge oppå. Så det svever som et sånt fargelag oppå. Og når jeg tar det ut av veven, så hvis jeg ikke er fornøyd med hvordan det ser ut da, så broderer jeg videre. Da broderer jeg til jeg blir fornøyd. Legger til tråder på sidene. På noen av de små så er det en tråd som begynner i løse lufta, krøller seg masse, det skjer knuter, så går den sånn stramt igjennom det som er vevd, og så går den ut på andre siden, så løser den seg opp igjen. Så det er heller ikke tilfeldig at jeg tenker på det som er bundet, og det som er fritt, og det som er bundet. Hele prosjektet kan minne oss om hvordan dagene våre er, da. Og så er den ganske lik i utgangspunktet, og så gjør vi med den som vi vil, hvis vi får det til. Jeg tvilte aldri på at jeg skulle greie å fullføre, men det var jo også fordi jeg hadde boken der. Når jeg liker veldig godt å jobbe med det digitale, jeg liker å skrive ned, jeg liker systemer. Jeg kan faktisk være ganske nerd på et vis, da. For eksempel så da vi hadde telefonkatalog på papir, så leste jeg ofte den. Ikke hele, men en deler av den, for jeg måtte se hvor folk bodde og hva de het og alle de små nyansene. Og det er litt det samme med denne serien. Continuum-serien er jo jeg har jo et uttrykk som kan tolkes i veldig mange forskjellige retninger, og det vil jeg at det skal gjøre.